gang tidlig så tok jeg mot til meg og gikk ned på kne og fridde og fikk faktisk ja. Dere har sagt så veldig pent til meg den siste tiden at jeg stråler sånn. Og her den mannen som gjør at jeg stråler. Her den mannen som får frem det beste i meg. Her den mannen. Jeg synes han var litt oppfattig.